dager. Men hei på dere! Dere er vel ikke vant til å se fasanfruer høyt oppi et juletre? Og vanligvis pleier jeg forresten å bo i et pæretre, forstår dere? Vi kan lese alt om det her i historien om julens 12 dager. Åh, tenke seg til 12 juledager med gaver! Snakker om å bruke masse penger. Vel, historien begynner her i dette slottet til den djerve og fryktløse knekten Sir Cantabulum. Ser ikke jeg djerv og fryktløs ut i dag, busskristoren? Og jo, så avgjort uten tvil! Ja, men hvorfor har da ikke den skjønne prinsesse Sølvklokke gitt meg sin ja? Jeg har beilet i henne i årevis. Folk sier hun er humørsyk, herre. Hun lider av melankoli. Enda et friermål fra Sir Cantabile, deres grettenhet. Skjønner ikke disse gentlemene noen ting? Jeg vil ha en mann som kan få meg til å le. Er det for mye å be om? Hvis jeg noen gang finner ham, så gifter jeg meg. I mitt sverd, kristoren, prinsessen skal bli min før julen er over. Jeg vil gi henne alt hennes humørsyke hjerte begjær. Ja, herre. Du må gå til kongeslottet og naske prinsesse Sølvklokkes ønskeliste. Naske, herre? Stjele, din tullebok. Med den listen vil jeg vite nøyaktig hva jeg skal gi prinsessen. Jeg skal overstrømme henne med gaver, og så blir jeg hennes hjertens kjær. I mellomtiden satt prinsessen i slottet og skrev ønskelisten sin. En minnebok, et fargeskriv, et solur. Da hun endelig var ferdig, gikk prinsessen til farens tronsal for å gi ham ønskelisten sin. Men først stakk hun innom den kongelige kryssordmakeren. Så Anagram, jeg kom for å hente denne ukens kryssordløsning. Du vet hvordan par hater å stå fast. Her er den! Hils til kongen og si god jul! Jeg drar til svigerfamilien og blir vekket til over nyttår, morna! Ja, det kan bli snakk om julegratiale allikevel! Sir Anagram trenger visst en ferie. Hva slags svar er dette? En minnebok? Et fargeskrin? Et solur? Hei! Det er ønskelisten min, far! Jeg må ha mistet den andre. Hvis jeg ikke kan få svarene fra Anagram, kan det hende at jeg rett og slett blir nødt til å finne ut svarene selv. En fasanfrue, 2 turtelduer, 3 franske høner, 4 pappegøyer, 5 gullringer. 6 verpende gjess, 7 svømmende svaner. Ved mitt sverd, prinsesse Sølvklokka har noen merkelige ønsker. 9 menn som trommer, 10 sekkepiper, 11 dansende damer og 12 hoppende adelsmenn. Jøss bevares! Det blir et formidabelt prosjekt å gjøre damen til laks. Jeg har det! Hver dag i 12 dager skal hun få en av gavene på listen. Formidabelt, så avgjort. Umulig, muligens. Ja, men vi klarer det nok, vi. Gjør du ikke, kristoren? Meg? Herre? Du har å finne alt prinsessen har ønsket seg. Eller du starter det nye året uten julegratiale. Eller verre. Så, Busk Kristorn satte ut for å samle alle gavene som sto på den dumme listen. Og det første var... Jaha, helt riktig. Meg i et pæretre. Trodde du bare jeg skulle være fortelle, kanskje? Masser av epler i disse trærne, men hvor av verden finner jeg et pæretre? Hei! Er det meg du ser det til? Det er en fasanfrue, helt bestemt en fasanfrue. Hallo, frue! Jeg må be dem følge med meg til slottet! Aldri i livet. Jeg går ingen steder uten treet mitt.
Jeg og dette treet hører sammen, vi, forstår du? Jep, ikke noe problem. Vent her. Opp med humøret, lille prinsesse. Det er første juledag. Og hva så? En gave fra Sir Cantabile, levert av hans væpner Busk Kristorn. En gave? Virkelig. Ja vel, ja vel. Min hjertens kjær, han ga meg på første juledag. En fasanfrue høyt i et tre? Å, en fasanfrue. Ja, la meg se. Et ord på ful på 9 bokstaver. Ja, det passer akkurat. Fasanfrue. Fytte rakken for å tre i gave. Få den vekk med en gang. Greit. Skal bli, frøken. Ha det. Hun spiller bare kostbar, Kristorn. I morgen, Kristorn, skal du gå til henne med den andre gaven sammen med den første. Så kommer jeg helt sikkert til å vinne hennes hjerte. Hva er den andre gaven? Turtelduer, herre. Vanskelig å finne, vanskelig å fange. Bare gjør det! Ellers... Skal man fange en due, må man være en due. Bare synd jeg ikke kan fly som en! Enda en gave fra Sir Cantabile. Håper virkelig han gjør det skarpere denne gangen. Ta den opp, du. Jeg har våt neglelakk. Min hjertens kjær, han ga meg på en juledag. To turtelduer og basanfrua høyt i et tre. Turtelduer, ganske riktig. Det passer. Si til Sir Cantabile. Jeg er ikke imponert. Greit, det skal jeg. Nå går jeg. Kokker, for et humør den jentungen har. I morgen skal du gå med alle tre gavene. Tre skal bli, herre. Oui, oui, oui! S'il vous plaît! No, no, no! Alors, kommer snart tilbake. Komme med meg, lille ønami. Prinsesse venter på gavene sine. Oui, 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 oui. Nei, der, søte jomfru, hør på dette, du. Min hjertens kjær, han ga meg på tredje juledag. Tre franske høner, turtelduer. Og fasanfrua høyt i et tre. Ut, ut, ut! Jeg vet ikke om jeg holder ut dette i 8 dager til. Min hjertens kjær, han ga meg på fjerde juledag. Åh, min prinsesse har kjeks! 4 pannekjeks, 3 franske pannekjeks. Tror herren din at jeg er en vanlig hønsehjerne? Pigg av! Pigg av! Pigg av! Kristorn vil ha dispril. Prinsessen gir etter. Jeg kan føle det. Kan han føle det? Ringer av gull, du! Jeg vet hvor du kan finne noen store noen. Sir Cantabile kunne ha kjøpt noen ringer av den gamle gullsmeden. Men å nei da, det ville vært alt for lettvint. Ikke dårlig. Hva synes du? Vel, deres høyhet, jeg tror de har fått en gave til. For hør, min hjertens kjær, han ga meg på 5. juledag. Gull ringer 5. Ringer ding ding dong, 4 papegøyer, 3 franske høner. Ja, det er jo fine. 2 turtelduer og fasanfrua høyt i et. Ja, frua høyt i et. Jeg vil ikke høre det! Hæ? Jeg tror!
Hun er ikke bare nedtrykk, skal jeg si. Hun er rett og slett fiendtlig. Au! Fiendtlig. Så avgjort fiendtlig. Fine, sa hun fine. Nå begynner det å skje noe. Gjør det, herre. Så avgjort. Bare fortsett med å gi henne alt hun ønsker seg. Men herre, det virker ikke som hun ønsker seg noe av det jeg gir henne. Og jeg tror ikke hun vil ha flere fugler. Pust, Kristoren. Har du lyst til å se soloppgangen igjen? Min hjertenkjæren ga meg på sjette juledag. Seks i jeg som verber. Min hjertenkjær som ga meg på syvende dag jul. Hva er det som svømte? Ingen flere fugler! Hvis du kommer med en eneste fjær til på dette slottet, skal jeg få far til å hugge hodet av deg. Jeg er redd deg venteliste for en sånn ære. Pappa, jeg vil at vepneren til Cantabile skal få bys adgang til slottet. Men hvorfor det, min kjære datter, da? Fordi alle presangene han gir meg, han fjær. Du vet hvordan jeg reagerer på fjær. Det er sikkert visst. Men kanskje vepneren til slutt vil komme med noe du kan smile av? Dessuten, alle de tåpelige gavene gir utmerkede løsninger på kryssordet mitt. Ja vel da, pappa. For din skyld da. Hva mener du med å si at du ikke vil tilbake til slottet? Jeg tør ikke, herre. Prinsessen sa at faren hennes ville hugge hodet av meg hvis jeg kom tilbake. Sludder! Hun spiller bare kostbar. Hun trenger bare å overtales litt grann. Og det gjør du og, Busk-Kristoren. Også jeg som likte å være vepner. Går jeg dit, får prinsessen hugget hodet av meg. Blir jeg her, så er det Cantabile som får fornøyelsen. Så sant, så sant. Men du har større sjanser hos prinsessen. Ja, sikkert. Prinsesse Surklokke, hennes kongelige grettenhet. Og opp med humøret. Alt hun ser etter er en som kan få henne til å le. Gjør et forsøk til. Hva har du egentlig å miste? Bare huet mitt. Jeg tror du har gjort et klokt valg, Busk-Kristoren. Jeg håper det, herre. Ikke bare ligg der. Den åttende dagen er på hell. Ingen flere fugler. Hun hugget i det minste ikke hodet av meg. Jeg har aldri hatt maken til dundrende hodepine. Det er ikke hodepine, deres elendighet. Ikke si det. Men jeg den kjære ga meg en niende dag jul. Du er utrolig utholdende, Kristoren. Det skal du ha i hvert fall. Kan jeg få låne denne litt? 1, 2, 3, 4! Riktig! Utholdende! Vi ses i morgen! I morgen? Jeg står ikke opp av sengen i morgen! Uansett hva Kristoren finner på. Vel, den tiende dag jul hadde prinsessen sluknet som en utbrent lyspære. Ingen.
ingen idiotisk gave fra busskristoren. Men det høres ut som et selskap. Hvorfor ble ikke jeg invitert da? Du, Kristor, hva skal dette bety? Dette? Vel, det er... Jeg er en kjær han ga meg på tiende dag. Å nei! Jeg kunne ikke finne flere enn ni, så jeg måtte spille selv. Men det blåser vel du i? Det gjør jeg! Helt riktig! Seks gjes som bærbær. Tusen hjertelig takk. 10 dager bortkastet. Slapp av. Hun smilte jo nesten. En antydning til en grimase, kanskje. Nå blir kontabelen glad. Smilte hun nesten, sa du? Jeg visste jeg ville få lønn for min utholdenhet. Gratulerer meg, Kristoren. 2 dager til med gaver, og jeg vil få min hjertens kjær. Gratulerer deg, herre. Ja da, jeg, busskristoren, skal nok klare å lære dere kongelige madammer å danse på en dag. Det koster ingenting. Og 1, 2, og... Piper. Og hva kaller du dette? Du reier spyttomfot! Hvordan fikk du alle disse madammene til å danse? Det var ikke lett! Dans, damer! Ja, bravo! Sølvklokke, et lite øyeblikk så nesten glad ut. Nei, det kan ikke stemme. Jo, det stemte det. Selv den melankolske prinsessen ble oppslukt av dansen. Å, stakkars Kristoren ble oppslukt av prinsessen. Melankolsk? Kanskje? Vakker? Så avgjort! Au! Ut! En dag igjen, og jeg har det verre enn noen gang før. Ikke fortell meg det. Du begynner å bli forelsket i den melankolske piken. Hjelpeløst, helt sikkert. Men håpløst, så avgjort. Men uansett hva han følte for prinsessen, var busskristoren en pliktoppfyllende vepner. Ja, jeg plikter å beholde hodet mitt. Og derfor gjorde han seg klar til å levere Serkantabiles 12. gave. Er du sikker på at kongen vil treffe oss? Han insisterer, mine herrer. Han har til og med sendt dere helt nye støvler. Kristoren, hvorfor hopper ikke adelsmennene? Bare vent, det gjør de snart, herre. Chilipeppersålene som jeg la inn i støvlene deres skulle blitt varmet opp. Sånn omtrent nå! Vi kom så fort vi kunne, konge. Jeg skal si deg, beina mine er blitt helt svidd. Adelsmenn! Tusen hjertelig takk! Ja, og det er den siste løsningen i kryssordet mitt også. Er det store? Er det en datter min som ler? Jeg klarte det, Kristor! Prinsessen har krampelatter! Min datter, betyr dette at... Ja, pappa. Jeg har funnet min hjertenskjær. Han vil jeg gifte meg med hvis han vil ha meg. Jeg visste du ville ta til fornuft, prinsesse.
Opp med hodet, kjære deg. Du har det jo fremdeles i behold. Det blir julegratiale, dette. Muligvis. Men hjertet mitt er knust. Så avgjort. Svaret er ja, ja, ja. Nei, nei, nei. Jeg vil ha vevnen busskristorn. Busskristorn? Busskristorn? Kristorn? Busskristorn? Meg? Ja, du. Tenk på alt hva du har gått gjennom for å få meg til å le. Du har passet fugler, spilt på piper, hentet kuer, vært danselærer. Det er ganske stilig gjort. Hjelp! Hjertet mitt brenner. Ja vel da, jeg visste det hele tiden. Men du ville ikke jeg skulle ødelegge historien, ville du vel? Fire pappegøyer, tre franske hunder, to turtelduer og fasanfrua høyt i et tre. Det er meg, da. Vent litt. Jeg holdt nesten på å glemme. En riktig god jul, alle sammen.